Klokkene ringer I Oslo sentrum, og nå vi klare her. Velkommen skal dere være til den store finalen I Varebilcup 2013! Norges beste varebilsjåfører står line up. Bernt Foss, gratulerer! Og da det seks stykker som skal gjennom den øvelsen. Og de to beste finalister og skal til slutt opp på vippen. Og om å gjøre å stå lengst I vater for å vinne en Volkswagen Varebilcup. Ta godt imot vinneren og Norges beste varebilsjåfør, Gjermund Solberg!